Takk, president. Under debatten i går så kom representanten Tajik med flere påstander om Høyres innsats mot ungdomskriminalitet i våres regjeringstid, som rett og slett ikke stemmer. Hun påpeker helt riktig at det var en vekst i ungdomskriminaliteten i 2018. Det var veldig bekymringsfullt, og det var derfor Høyre også på det tidspunktet tok en rekke grep for å håndtere den ungdomskriminaliteten som vil stå også vekst. For det første så sørget vi for en massiv opptrapping og en reell styrking av politiet. Vi sørget for at det ble ansatt godt over 2000 nye politifolk, investeringene i politiet var høy, og driftsbudsjettet ble økt med over 4 milliarder kroner, og ga også 5 milliarder til investeringer i politiet. For det andre så kom vi med en rekke konkrete tiltak også mot ungdomskriminalitet. Vi fremmet forslag om forbud mot deltakelse i gjenger, raskere reaksjoner for unge, forbud mot machete, for å nevne noen ting. Forslag til endringer i ungdomsstraff ble også sendt på høring av Solberg-regjeringen i 2020, og ble også fulgt opp av regjeringen som også har styrt nå. Tajik påstod i sitt replikkordskifte med Sylvi Listhaug at ingenting ble gjort for å forenkle ordningene med sivilrettslig inndragning. Vi sørget både for å sende forslag på høring og fremme forslag til Stortinget, og siden det har vi også gjentatte ganger foreslått oppfølging av forslag hvor dagens regjering har somlet. Først nå, etter 3 år, ser vi at regjeringen har sendt forslag om ordning med sivilrettslig inndragning på høring, selv om vi også har fremmet forslag om det på et tidligere tidspunkt. President, Høyre i regjering la også frem en egen stortingsmelding om ungdomskriminalitet, som noe av det siste vi gjorde før vi gikk av i 2021. Det gjorde vi nettopp fordi at det var en bekymringsfull økning i ungdomskriminaliteten. Men dessverre så var jo noe av det første denne regjeringen som styrer nå gjorde, var å trekke meldingen fra behandling i Stortinget og legge den i skuffa. Siden det så har vi fremmet en rekke forslag om bekjempelse om barne-, ungdoms- og gjengkriminalitet. Mange av dem har blitt nedstemt, og det vi har sett at Støre-regjeringen har brukt mye tid på er å reversere det vi gjennomført, sørge for å opprette nye lensmannskontor som politiet eller folk ikke besøker, og prioritere også reversering av domstolsreformen. Det ser vi også resultatet av nå, hvor vi ser at det er flere hundre færre politifolk i gatene enn da Støre-regjeringen tok over. Realiteten er at vi nå har kommet på hælene etter 3 år med Støre-regjeringen i kriminalitetsarbeidet. Tiltak både kunne og burde ha vært iverksatt tidligere. Vi startet et viktig arbeid da vi selv satt i regjering, og det er bra at mange av våre tiltak følges opp, men det trengs også mer i tillegg. Politiet er nødt til å styrkes, forebyggende enheter må bygges opp, ikke ned, og politiet trenger flere verktøy.